Vi fikk meldingen sent en lørdagskveld. Dimitri ville ha igjen tjenesten fra Holland. Han hadde bestilt reise for hele gjengen til blodbadbukta alle steder, under falsk identitet. Uten tvil den mest lovløse byen på kloden, hjemme til en gruppe kulturelle eneboere som tviholder på skikkene til piratforeldrene sine. Kruse over ga oss tid til å få historien fra Dimitri. Jeg tror bestefaren hans, René Lousteau, var en pioner innen dypdykking. Han tjente en formue på å plyndre vrak på havbunnen, men Helle forsvant av en ung leiemorder ved navn Sorte Pete. Ikke bare stjal bytte hans, men også det dyrbare dykkerutstyret. Som nedbrutt mann trakk René seg tilbake fra skattejakt og stiftet etter hvert familie. Dimitri, som vokste opp med historien til bestefaren, drømte om å finne igjen utstyr en dag. Så det var oppgaven vår. Vi ble tilkalt for å få kloa I det mirakuløse dykkerutstyret. Egentlig ikke så ille. Hvis det går bra, får gjengen en froskemann. Som Bentley tror kan være lurt når vi skal inn I Cooper-velvet. Bentley tenker nå på alt også. Og bor her I byen. Jeg merker stedet hans med en markør. Pirater kunne bli så gamle. Trodde de ville krepere av skjørbuk eller noe. Ikke slapp av et øyeblikk. Alle pirater mordere. Så enkelt det. Og de stoler ikke på fremmede I det hele tatt. Hvordan pirataksangen din? Splitte mine bramseil! Den som røvet nummer to blyanten min skal gå planken! Spøk så mye du orker. Men den fyren hjelper oss ikke før han har tillit til deg. Sorte Pete, jeg har kommet for å diskutere skatter, et emne jeg hører du kjenner godt. Skatter? Nei, men jeg prater ikke med typer som deg om et slikt velsignet emne. Kom deg unna landkrabbe! I alle mine år har jeg bare konversert om den gyllene herlighet med min partner, Sure Tim. Kanskje vi kan gjøre en avtale? Klapp igjen, smella landkrabbe! Eller stenger jeg den med huggerten? Krass mot mandlene, skal jeg si deg! Jorden salt, den sorte pit. Skal vi komme noen vei med den gamle skrullingen, så må vi narre ham til å tro at du sure Tim. Hva skjedde med Tim, egentlig? Løytnanten hans gjorde mytteri mot gamlingen, og delte bytte. Inkludert kapteinsantrekket hans. Dette den eneste piratbyen som igjen. De må være her et sted. Du har rett. Det Stein Jake. Den tøffeste fyren du noen gang vil treffe. Han tok øyelappen. Tøff nok til å overleve og få et anker I hodet. God plan. Det vil gjøre susen, kompis. Stein Jake har problemer med aper. Hvis du smeller til palmetrærne, så kommer han springende. Perfekt for å lure ham under ankeret. Hva? Det aper! Rød jævler! Haha! Jeg har dere nå! Hva?
Hvor dere? Jeg skal finne dere! Løpe deres opp og ned, eller tomler! Skittle bananspisere! Primathunder! Forbannede skitne primater! Demoner! Aper! Tre djevler! Forbannede skitne primater! Løper deres opp og ned, eller tomler! Steinjake er i posisjon! Kast anker! Sleipe aper! Bra jobba! Jeg har allerede siktet inn andre løytnanten. Han beveger seg ved den kantrede båten. Trebein? Seriøst? Er ikke det litt dårlig gjort? Du trenger det til kostyme. Det er helt unikt. Hør, du trenger bare å konsentrere deg om å komme forbi livvaktene hans. Jeg må ta dem en etter en. Skulle ikke være noe problem.